Den til dette spørsmålet, Georg, det avhenger av de andre partienes støtte. Velkommen til Chateauneuf og Hotel Admiral, hvor jeg, Steinar Stokkeland, har sjekket inn sammen med min kone Unni på rom 648. Du ser fantastisk ut! Det vil si, jeg har faktisk to rom på Hotel Admiral. Jeg disponerer nemlig også naborommet 650, bestilt under navnet Håkon Nisse Jul med kone. Og alt dette for at jeg skal kunne ha et lite stevnemøte med Beate Lindstad, mens min kone på matiné i opera. Nå drar aldri Unni til opera. Hun bestemmer seg for å ha et stevnemøte selv, og det med min personlige sekretær, Georg. Ja, står ikke der og gap, kjør den inn. Så her vi da, på hvert vårt rom, når forestillingen på Ville Veier fortsetter. Georg! Ja! Ja, og nå skal jeg bare gå på bad og ta et lite skumbad mens vi venter. Au revoir. Uge, Uge. Men i himmelens navn! Ja, men det meg, Stokkeland! Beate! Ja! Jeg fikk beskjeden din og slapp alt jeg hadde i henne. Men med storartet, vennen min, du var jo helt ugjenkjennelig. Ja, hva liksom meningen det da? Ja, men se, det var flink pike det. Ja, kan aldri vite hvem man risikerer å møte her, vet du. Ja, men nå skal du få lov til å glemme statsministerens kontor en time eller to. Jeg skal gjøre mitt beste. Hetsja! Ja, det en helvetes allergien min, skjønner du. Det virker ikke som disse dumme pillene mine gjør noe nytte for seg heller. Benzedrin? Hva? Nei, jeg tror du gal. Det antihistamin. Det står benzedrin her. Hva? Oppkvikkende. Nei! Nei! Da, den idioten Svindal, han har gitt meg benzedrin! Nei, Gud vet at disse pillene her, de fikk jeg av legen for å dempe sjokket da Carl I. Hagen gikk forbi oss på meningsmålingene. Bare går på soveværelset så lenge da, vennen min, og så tar du litt champagne, hva? Champagne det eneste jeg aldri har kunnet motstå. Til nå. Njau! Vaff, vaff! Vaff, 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 vaff! Ja, hei, det rumservice? Ja, det kelleren jeg snakker med? Ja, hei du, det Håkon den påske her. Du, jeg lurte på, kunne du ta og slippe meg inn på svitten ved siden av her på 648? Jo, men altså, du har jo en sånn universalnøkkel, har du ikke det? Ja, men ta med deg den da, flott. Fint, hei, hei. Her har du meg. Å, Gud, vet du at du ser alldeles. Skal Steinar få sin lilla present? Ja, takk. Etter at jeg har tatt et lite bad? Nei, men du trenger ikke noe bad, du, venn. Ja, men det bare for å friskeliske meg opp litt. Nei, men du så friskeliske fra før, du vet det så. Du kom hit, altså skal jeg ta og friske deg litt i øret. Og jeg synes at du veldig frisk. La, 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 la. Jeg vil ikke se en Steinar. Ja, du kan gjerne kalle meg Steinhar. Å, ja. La, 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 la. La, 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 la. Ja, ja, hei, hei. Ja, du har nøkkelen til 648. Ja, jeg har universalnøkkelen, ja. Ja, men det alldeles utmerket. Du kan bare bli med å låse opp ved siden av du, nå så skal vi se. Har du en kamerat der borte også? En god venn. Du, jeg har tatt meg nå. Det var fru Jul. Fru Jul? Så doktoren har en kone? Ja, det gitt, ja det.
Han er liksom allmennpraktiker, han da. Ja, men da skal du ha takk, da kan du bare gå. Er du sikker på at det er kameraten din som bor her, da? Men herre og fru Stokkeland, det er meget gode venner av meg. Er du venn med han eller henne? Bare trekk opp korken, du. Svindal! Hva i helsike gjør du inne på? Ja, men hvorfor er ikke du inne på? Ja, men hvorfor har du tatt av deg alle klærne? Ja, hvorfor sier du ingenting, Svindal? Et spørsmål av gangen, er du snill. Det, hva i helsike gjør du inne på mitt bad uten klær? Nei, unnskyld meg, hva sa du? Hvorfor er du ikke i departementet? Jeg kom tilbake. Ja, hvorfor det? For å ta meg et bad. Det er en annen der inne? Ja, det var derfor jeg kom tilbake. Jeg hadde en avtale her inne, nemlig. Ja, nei, for fanker, du har en dame der inne, skal jeg si det. Nei, jeg har ikke. Jo, da, det nei, har jeg. Nei, Sverige, jeg har ikke. Du har en dame der inne. Nei, det er ikke noen dame. Det er... Ja, det er... Det er... Det er... Det er en fyr. En fyr? En fyr, ja, altså en mannsperson, en mann. Ja, men hva i helsike gjør du med en mann inne på badet mitt, da? Ja, hva tror du? Hva? Hva tror du? Så du mener at det... At det du og... Altså, jeg vet ikke hva jeg skal si, Svindal. Jeg snakker med herr Stokkeland. Hva? Hvem er han, denne fyren din? Nei, det er bare en fyr. En fyr? En fyr, ja. Lasse. Lasse? Lasse. Og hvordan har du truffet denne Lasse da? Jeg traff ham i utenriksdepartementet. Er Lasse i UD? Ja. Hvilken stilling har han da? Han er bud. Så du har altså et homofilt forhold til et bud i utenriksdepartementet? Og han befinner seg inne på mitt bad. Ja. Hvor han sorterer posten da, går jeg ikke bra. Jeg skal snakke mer med deg i morgen, Svindal. I mellomtiden så ønsker jeg at du returnerer til departementet, og at du tar deg av den delegasjonen. Ja. Og før du går, så kunne du kanskje spørre Lasse om jeg kunne være så snill og få allergitablettene mine. Nei, du fikk de av meg. Du ga meg Benzedrin, Svindal. Hva? Du har ikke tatt noen opp? Jeg har snart slukt halve glasset. Å, herregud, hvordan føler du deg? Morderisk! Hent allergitablettene mine! Slapp av, Lasse, det er bare meg. Hva er det du kommer med her nå, da? Ja, først og fremst er det jo champagne, da. Og så er det altså 2 dusin østers, og 5 hele sitroner. Jo, men altså, jeg har jo ikke bestilt dette her. Nei, men du bor jo på rommet ved siden av det, vet du. Dette her er til, ja. Dette her, skjønner du, det er til 648. Jo, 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 men altså, Don Perignon, det kan da vel ikke være mulig. Å, jo da, jo da, jo da, jo da. Nei, men helle dussene! Her er pillene. Lasse er i sjokk der inne. Ja, så det er du som har bestilt champagne i Østers, da? Nei, han der! Doktor Jul er jo kameraten din, han bor jo sammen med deg inne på 650. Jeg vet det! Men skjønner du ikke dette? Dette er til 648. Men hvem er det som har bestilt dette her, da? Jeg vet ikke. Det er kanskje Lasse, da? Lasse! Unnskyld meg, men hvem er denne Lasse som skal ha bestilt dette her? Lasse? Ja. Det er vennen hans. Hæ? Vennen din er ikke han som er vennen dine? Jo, han også. Ja, bor ikke dere inn på 650? Jo da. Du er Jul, ja. Og du er Påske. Ja da. Ja, men hvis dere er Jul og Påske fra 650, hva gjør dere her på 648 nesten uten klær da? Men altså, pass nå dine egne saker, ja, ja. Du da, vær så still. Ja. Men hvem er det som skal kvitte dere her da? Hæ, hæ, hæ? Pinse? Sier å få med deg Lasse og Kondra av gårde. Fordømmer av det grisegutter. Det var kanskje litt nære på det, ja. Nære
på. Han tror at jeg har et forhold til en budgutt i utenriksdepartementet. Ja, men det er det som er så bra, Georg. Du, verden, hjertelig takk skal du ha. Er han gått nå? Ja, han gikk nå. Tilbake til departementet, selvfølgelig. Ja. Åh, så bra. Ok. Hva? Nei, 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 nei. Fru Stokkan, kanskje han kommer tilbake? Nei, da, han gjør ikke det. Nå kommer jeg og tar deg. Hør jeg deg. Er det du har mistet litt av piffen? Nei, men har du det? Hva skal vi gjøre med det da, Georg? Hva skal vi gjøre med det? Skal vi se om vi kan finne den ute på soverommet, kanskje? Åja, oh, der var han, ja. Fikk du pillene? Jeg skal si at jeg fikk meg litt av et sjokk. Georg Svindal, han var inne på badet mitt. Ja, men det gjør da ikke noe til. Gjør noe. Vet du hva, vennen min? Han skrubbet ryggen til en budgutt i utenriksdepartementet. Hva? Ja. Har Georg fått seg en liten budgutt i UD? Tilbake! Hvor skal du nå, da? Jeg skal bare henge ikke forstyrreskiltet på døren. Men skynd deg litt, da. Ja da, den som venter på noe godt venter ikke forgjeves. Ja. Unnskyld meg, men er herr eller fru Stokkeland til stede? Nei, absolutt ikke. Da må jeg få lov til å spørre om hva de bedriver på Stokkelands værelse, doktor Gud. Jeg beklager, men som lege har jeg dessverre taushetsplikt. Doktor Gud! Jeg synes jeg burde minne på at de er skrevet inn her sammen med deres kone. Ja, jeg er fullstendig klar over det, og det er ingen fare på ferie, direktør. Hun befinner seg nemlig i nabosvitten. Ja vel, da vil jeg sette pris på om de gikk tilbake til henne. Ja. Ja. Vi hadde en liten uoverensstemmelse. Nå, ja. Jeg tenkte kanskje det hadde vært... Nå! Ja, det er sant. Jeg har dessverre mistet nøkkelen. Jeg beklager. Jeg ja vel, det er ikke noe problem. Skynder deg, tigergud. Jeg er straks tilbake, lille venn. Nei! Her stakker han. Unnskyld meg, men hva gjør de her inne? Ja, det er jo hans skyld, det. Vet du, nå var det virkelig godt at de kom her, direktør. Vet du, altså, det gale mennesket som sitter der, han tok også og låste meg inne på badet her. Låste de her Stokkeland inne på badet? Det kom til å gjøre. Doktor Gud! Ta meg nå! Nei! Det var ikke! Jeg foreslår at de tar det med kald dusj, jøfru! Hvem i all verden var det? Ja, det var doktorens kone. Fru Jul? Fru Julia! Hun er nemlig nymfoman. Heistig! Hva er det? Akkurat! Se der, ja. Se der har vi den. Vet du hva, herr direktør? Dette her... Det var forkledningen som han hadde på seg da han låste meg inn i det. Se der, ja. Nei, men jeg har jo... Se her har vi jo solbrillen også. Doktor, de blir her. Herr Stokkeland, jeg skal følge dem tilbake til deres eget værelse. Nei, vær så snill, men... Skyld! Etter dem, herr Stokkeland. Ja. Vent litt, jeg har jo ikke ryddet der inne. Det er ikke deres oppgave å rydde opp etter herr Stokkeland. Jo, jeg synes det er det. Jeg tror kanskje det er best at jeg kommer meg tilbake på mitt eget rom, jeg, doktor. Og hvis jeg finner noe der inne som jeg ikke burde, så bare hiver jeg det ut. Skyld! Jeg sa skyld! Bli der.
Linsen, jeg beklager så meget. Du må bare få på deg klærne og komme deg gårde så fort som mulig. Fru Stokkeland har nemlig kommet tilbake. Hva? Ja. Hvorfor det? Ikke bry deg med det. Uansett hva det var, så har hun ikke fått det. Lasse! Georg! Georg! Lasse! Lasse! Georg! Elskede! Overraskelse! Ja, ha. Det er mer enn det, gitt. Jeg hadde ingen anelse om at du var her. Nei, jeg hadde ingen anelse, jeg heller, vennen min, om at du var her. Som jeg har tatt på meg, ja. Ja, det har jeg også, faktisk. Hvor lenge har du vært her da, vennen min? Jeg har akkurat kommet til. Ja, det er ok. Jeg kom for et par minutter siden, ja, for jeg var i operan og så på flaggmusen. Og... Ja. Ja, da jeg så på flaggmusen og pang! Flaggemusen og pang? Ja, nei, jeg så på flaggemusen og pang, sa det helt plutselig. I ryggen min! Den forbaskede ryggen! Å, i ryggen! Jeg blir gal av den ryggen! Nei, men uff da! Og det kom sånne smerter som sånne kniver rett inn her, som ja, du kan skjønne. Strålte nedover. Det var så grusomt mot igjen. Jeg kunne ikke røre meg av flekken, så jeg bare løp tilbake. Men jeg hadde ikke ventet å treffe deg her i Slåbrak. Neida, jeg er litt overrasket selv, faktisk. Men du har ikke lyst til å ta deg tur inn på soveværelset, da? Hva? Ja, nei, altså, jeg tenkte at vi to kanskje skulle tatt oss en tur inn på soveværelset nå når vi først er her, men jeg, altså, prøvde oss å få oss en liten sånn kjappen. Jo, det kunne jo vært deilig. Herlig. Nei, for det kunne jo kanskje fått... Fått ryggen din på plass igjen også, tenker jeg. Ja, du, tenk om det ryggen. Du vet ja. Hva, men jeg foreslår rett og slett at du bare finner en behagelig stilling der inne, og så ordner jeg med litt champagne og smågodt, og så kommer jeg hvert øyeblikk, venner. Bare legg deg ned så lenge da, ta det med rosa. Jeg går ikke uten forkledning. Ja, vent litt, jeg følger. Ja, hallo? Ja, Georg, nå er det full krise her, for Stokkeland gikk jo ikke i operan allikevel. Nei! Har du Beate der? Ja, hun her. Et lite øyeblikk. Der stopper han. Ingen panikk nå, pusten min. Jeg går så fort jeg finner briller og parrykk. Åh, men du er storartet, vennen min. Tusen takk. Nei. Du, jeg har jo parrykker og solbrillene her. Du, det er best at du sender Svindal inn hit øyeblikkelig. Ja, men tusen takk skal du ha, i hvert fall da, lille gulli kilopin min. Ja, jeg elsker deg, jeg, vennen min. Ja, jeg setter jo stor pris på deg, jeg, Stokkeland. Svindal! Ja? Hør her nå, kom deg inn hit øyeblikkelig. Einar, hvor blir det av den champagnen da? Åh, champagnen. Parrykken og solbrillene er jo inne i nabosvitten. Ja. Slapp av, jeg går og henter dem. Vent her inne, for sikkerhets skyld. Nå kommer jeg, vennen min! Jeg står tilbake. Hvor da, parrykken enda? Straks tilbake, venn min. Georg! Yeah! Georg, hvor i himmels navn har du vært den siste halvtime? Jeg vet ikke. Georg, ja, du skjønner, det har skjedd så mye her, så vi må utsette alt sammen, vet du, fordi at du skjønner Steinar har kommet tilbake. Ja, jeg vinner. Har han det? Hvor er han enda? Nei, han er, ja, det høres kanskje litt rart ut, men han er ute i korridoren og jogger med en parrykk. Ja vel, ja, men da er jo... Nei, men... Georg! Du, de solbrillene der... Ja, de bruker jeg bare av og til for ikke å bli gjenkjent. Ikke, men du er litt lei meg for dette her, Georg. Nei, du skal ikke tenke på det, fru Stokkeland. Det er jeg som roter det til. Nei, det er jo ikke det, men jeg tror du bare må skynde deg over på det. Ja, jeg... Ikke sant? Nei! Thank you.
to kjenner hverandre fra før? Nei, jeg kan ikke akkurat si at jeg gjør det, nei. Nei, vel, dette er stortingsrepresentant Bodil Barth Kalland. Jeg gleder meg. Og dette her er doktor Nissejul. Ja da, jeg undersøker henne hver gang jeg i Oslo. Det stemmer, og jeg må si tusen hjertelig takk for at de tok den tid til denne flotte undersøkelsen vi hadde i dag, doktor. Ja, det var en ren fornøyelse for å stå mot til den. For øvrig så lurte jeg bare på om du hadde lyst til å se på denne filmen i originalutgave sammen med meg inne på rommet, men vi kan jo kanskje komme tilbake til en gang det passer litt bedre. Ja, takk. Ja, men takk, det kunne vært hyggelig. Det taklet vi jo bra, Georg. Nei, hvem det? Pigge? Et litt øyeblikk, bare gå ut på badet. Det er bare stupikken, det er noe farlig. Ja, hva var det? Jeg skal skifte håndklæret på badet nå. Nei. På badet har vi alt vi trenger, takk, og litt grann mer, faktisk. Skatten min, du vet at jeg går ikke uten de brillene. Nei, jeg begriper jo ikke dette, for jeg la jo de brillene på bordet ved siden av telefonen der inne, vet du. Jeg skjønner. Fort. Jeg skal bare ta det. Sånn, så bare tar du på den, og så bare lukker jeg. Lukker jeg opp her, så kan du bare gå! Hva det? Hvorfor smalt du døren i ansiktet på meg da, Mel? Jeg tenkte kanskje du ville synes det var litt grann moro. Moro? Moro? Jeg holdt på for slag. Ja, men jeg gjorde jo ikke for å være slem, kjære deg, Gaster. Jeg trodde jo du var ute i korridoren og jogget. Jeg det, skjønner du, vennen min, men jeg har glemt solbrillene mine. Har du glemt solbrillene? Ja, det så veldig skarpt lys i korridoren her. Nei. Har du lyst til å låne mine solbriller, vennen min? Hva, de? Har du lyst til det, for de ligger der inne, skjønner du, ned i baggen min? Ja, jeg kan det godt for det. Ja, det gjør den det. Du liker dem litt store og gode, vet du. Fort. Kanskje vi kan lekke doktor en annen gang, fru Stokkeland? Ja, vi har gjerne. Det var mye bedre da, venn min. Takk skal du ha. Ja. Nei. Du blir vel ikke lenge borte, Steiner? Nei. Nei, for nå kjenner jeg at jeg begynner å bli litt klar. Jeg er straks tilbake, jeg, lille venn. Og hvor i all verden har du vært? Vær så snill, jeg gjør så godt jeg kan, så. Hvor fikk du de brillene derfra? Av Georg! Av deg? Altså, nå må du bare se å komme deg gårde da, William. Okay. Du, hvor lenge blir mannen din på skiferie? 10 dager til. Ok, Svindal ringer i morgen tidlig, og så avtaler vi et nytt stevnemøte. Nei, det gjør han ikke! Du kan jo invitere budgutten din. Kanskje vi får grupperabatt? Se og få sjekket ut som doktor Jul, og så kom deg tilbake til departementet. Men kan ikke du slå følge med meg nå, da? Nå som fru Lindstad avlyst? Nei, jeg nødt til å tilbringe ettermiddager i sengen med fru Stokkeland. Hvorfor det? Nei, jeg vet ikke hva det som går av henne, men hun kåt som bare faen.